Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dere har kanskje fått med dere den nye debatten som pågår i mediene i disse dager om dette her fotavtrykket i Stavanger, hvor det står Mohammed skrevet ved siden av fotavtrykket, hvor det er en person i 2006 som vant Nobels fredspris, som heter Mohammed til fornavn. Og hvor noen muslimer da har reagert på at profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, måtte Allahs fred og velsignelse være med ham, hans navn er blitt gravert i bakken, og folk da tråkker på navnet til profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Så jeg tenkte å adressere dette emnet her, hvordan vi muslimer egentlig bør forholde oss til denne saken, hva som egentlig er hensiktsmessig. Det aller første jeg vil si er at det er ikke profeten Mohammed, fred være med ham, sitt navn som er gravert i bakken. Det er en annen person sitt navn som er gravert, men det er tilfeldigvis samme navn vedkommende hadde som profeten Mohammed. Det er det første aspektet, så det er ikke i referanse til profeten Mohammed. Det andre er at det er faktisk ment som en heder og ære. Fordi vedkommende vant Nobels fredspris, så ville de faktisk hedre ham ved å gravere inn navnet hans i bronse, slik som de har gjort med andre også Nobels fredsprisvinnere. Så det er ikke ment for å faktisk være noe som skal være fornærmende overfor denne personen, eller i hvert fall ikke fornærmende overfor profeten sallallahu alaihi wasallam. Så hvis man ser på det, så er det egentlig ganske en fin gest fra deres side, hvem enn som står bak denne graveringen. De har faktisk ment det for å ære vedkommende. Men så kan man si at det har vært litt uheldig i den forstand at noen muslimer da tolker det som fornærmende, at deres profets navn blir tråkket på. Det aller første jeg vil si at, for det første, det er ikke profetens navn, så det er ikke noe vi egentlig trenger å ta oss nær av. Vi trenger ikke føle oss støtt av det. Hvis vi først skulle ha blitt fornærmet av misbruk av profetens navn, hvis jeg kan si det på den måten, eller at noen vanærer profetens navn, så bør vi faktisk bli fornærmet overfor alle de menneskene som kaller seg muslimer, som bærer profeten sallallahu alaihi wasallam sitt navn, som faktisk gjør umoralske gjerninger. Det er så mange muslimer som heter Mohammed, som faktisk gjør mange, mange ting som er i strid med det islam lærer. De er de som faktisk fornærmer profeten sallallahu alaihi wasallam sitt navn. Det er det ene aspektet. Det andre aspektet ved det er at, ok, nå har det blitt reist en sak om det. Muslimene i Rogaland har altså reagert, eller noen muslimer i hvert fall reagert, og de ønsker det fjernet. Hvordan bør vi som et samfunn reagere? Det første er at hvis det først er blitt en sak ut av det, så la oss da adressere saken. Vi vet for eksempel at Mohammed Ali, hans navn, er i denne Walk of Fame, som dere kan se på det bildet bak her også. Men det som er annerledes med hans navn, i motsetning til alle andre navn, er at hans navn har blitt ført opp på veggen, mens alle de andre personenes navn har blitt ført opp på bakken. Og det er nettopp derfor, av akkurat samme årsak, at Muhammad Ali ikke ønsket at profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sitt navn skulle bli tråkket på. Så han forespurte at hans navn heller blir satt opp på veggen. Og Hollywood responderte med selvfølgelig å takke og akseptere den type forespørsel i respekt for vedkommende og hans ønsker, nettopp for å vise den respekten for profeten Mohammed, fred være med ham. Så på samme måte vil jeg si at vi som et norskt inkluderende samfunn, et samfunn som tar hensyn til hverandre, som ønsker å inkludere alle sammen, som ønsker at muslimer, buddhister, hinduer, jøder, kristne, alle sammen skal føle seg som en inkludert del av samfunnet, så bør vi faktisk ta hensyn til andres følelser. Så hvis da det er muslimer som blir fornærmet ved å se dette navnet på bakken, fordi det minner dem om deres profet, og de kan da få assosiasjoner til at deres profet blir tråkket på, så hvorfor ikke ta det i betraktning og bare gjøre det som en snill gest, og bare faktisk flytte det navnet fra bakken og opp på veggen. Så har man løst hele saken. Det er det andre aspektet altså. Det tredje jeg vil nevne er at hver gang denne type saker som det her dukker opp, så blir det da et slags, det ender opp med å bli en slags symbolsak. At man skal absolutt ikke gi etter for hva disse muslimene kommer hele tiden og krever og krever og krever. De vil alltid ha disse forandringene. Hvis man ser det fra det perspektivet der, så er man med på å polarisere. Man er med på å skape det der oss og dem mentaliteten.
Og den type mentalitet er vi ikke tjent med. Samfunnet er ikke tjent med oss og dem mentalitet. Tvert imot så bør vi heller se på det som om at muslimer er en ressurs for Norge. De er en viktig del av landet. Det er ikke oss og dem, de er like mye inkludert som alle andre. Og hvis de da føler seg støtt, altså noen muslimer i hvert fall føler seg støtt, så hvorfor ikke bare ta det i betraktning og gjøre en liten innsats, og så faktisk gjøre slik at alle sammen blir glade, når det faktisk ikke koster oss noe egentlig. Det er bare å flytte den til et annet sted. Det er en veldig, veldig liten sak. Så ikke lag et politisk drama ut av det, hvor det hele blir satt opp mot hverandre, at det her handler om å forsvare norske verdier, at vi må stå opp for ytringsfriheten, retten til å... Det hele blir bare komisk. Det her er ikke en sak om ytringsfrihet, det er ikke en sak om krenkelse av menneskeverd, det er ikke en sak om det i det hele tatt. Tvert imot, det er bare, sak om at, det er bare en liten sak om at, ok, la oss gjøre en liten innsats, slå alle sammen blir fornøyde og glade. Og med tanke på at selve, hva heter det for noe, den plata, bronseplata, var jo faktisk ment for å være noe som skal faktisk hedre vedkommende, så tror jeg også at vedkommende hadde satt stor pris på at hans navn heller hadde kommet på veggen på akkurat samme måte som Muhammad Ali satte stor pris på det. Nettopp fordi det er navnet i seg selv, det bærer profetens navn. Selv om det ikke er i referanse til profeten, så ville det allikevel vært en positiv ting da, hvis det heller ble satt på veggen. Så for å oppsummere, det her er egentlig ikke noe vi muslimer trenger å ta oss nær av. Vi trengte heller egentlig ikke å lage en sak ut av det, men nå har saken kommet opp, så hvorfor ikke bare gjøre det beste ut av saken, og så alle parter blir fornøyde. Og la oss ikke gjøre dette til en sånn prinsippsak, for det er det overhodet ikke. Dette er ikke en sak mellom norske verdier mot muslimene som bare kommer og krever. Det var alt for i dag. Takk for nå. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.